Hei! Hei! Velkommen til oss. Så fin sveis du har. Takk! Hva heter du? Jeg heter Dina, og jeg er 15 år gammel. Hva er planen din da, med musikk? Planen er jo å ha masse konserter og spille sanger i studier. Og... Bli en stjerne. Ja. Rett og slett. Da kan du begynne når du er klar. Ja. I was born by the river in a little tent. Oh, and just now the river I've been running ever since. It's been a long, long time coming, but I know change gon' come. Oh, yes it will. Oh, there've been times where I thought I couldn't last for long, but now I think I'm able to carry on. It's been a long, long time coming, but I know a change gonna come. Oh, yes it will. Tusen takk. Føltes det bra? Ja. Hvis du hadde mye nerver nå, så synes jeg du klarte å holde deg ekstremt rolig og fattet, og du så komfortabel ut. Det er imponerende. Jeg synes du har en kjempefin stemme. Takk. Du ser ut som en popstjerne. Og det ser ut som du føler deg litt som en popstjerne. Men viktigst av alt, så høres du ut som en popstjerne. Tusen takk. Du liter på dine egenskaper, og hvis man stoler på det og er tålmodig, så kommer en forandring. A change will come. Yeah. And I think that change is today. Yeah. Vi skal stemme. Det blir et ja fra meg. Takk. Jeg gleder meg til å se hvordan du kommer til å vokse gjennom Idol. Ja. Tusen takk. Selvfølgelig. Ja, altså. Gratulerer! Bra jobba, venner! Tusen takk. Men nå kom dagen. Takk. Grattis, det fortjener du. All right, ta det. Ha det. Det gikk veldig bra. Jeg tror dommerne var fornøyde. Hei, Dina. Hei, pappa. Jeg er med i Idol. Jeg kom videre. Du kom videre, ja? Ja. Wow! Jeg er ganske relieved. Veldig glad for at jeg kom videre til bootcamp. Jeg gleder meg veldig mye. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.